Jeg tror ikke de forstår egentlig hvor mye det betyr for oss. Jeg skylder dem livet mitt. Jeg har aldri følt meg som et fosterbarn. Ikke den dag i dag. Det er det mest naturligste å tenke at det er mine foreldre. I voksen alder, faktisk. Så satt vi og pratet, og så sier jeg til mamma, tenk hvor jeg hadde vært, hadde det ikke vært for dere. Nei, jeg vet ikke hvor vi skulle vært uten dere heller, sier hun. Hvor vi skulle vært, så sier jeg med mamma. Jeg kunne jo endt opp hos en annen familie. Å, herregud, nei, jeg tenkte bare at da hadde ikke du vært født. Det er mange som sier at, å, men du kan ikke gjøre en forskjell. Du kan ikke ta på deg hele verden. Du er bare en dråpe i havet. Men du kan gjøre forskjell for én. Og det tenker jeg er veldig, veldig viktig. De er og blir mine, og jeg er veldig, veldig glad for det.